Hei folkens! Velkommen til vår kanal. I dag skal vi snakke om en eldgammel filosofi som har hjulpet millioner av mennesker rundt om i verden med å finne fred og balanse, selv i vanskelige tider. Jeg snakker om stoisisme. Gjør deg klar til å oppdage hvordan denne filosofien kan forvandle livet ditt og lære deg å leve i fred, uansett hva som skjer rundt deg. Så legg igjen like, abonner på kanalen og aktiver ringeklokken slik at du ikke går glipp av noe innhold. La oss begynne. Definisjon av sanktosisme. For å forstå stoisismen må vi tilbake i tid, nærmere bestemt til det 3. århundre f.Kroner, da Zeno av Citium grunnla denne tankegangen i Aten. Stoisisme er en praktisk filosofi som lærer oss å fokusere på det vi kan kontrollere og rolig akseptere det vi ikke kan. Det er med andre ord en livskunst som hjelper oss å møte motgang med ro og visdom. Essensen av stoisismen ligger i troen på at ekte velvære ikke avhenger av ytre omstendigheter, men av vår holdning til dem. Grunnleggende prinsipper. Stoisisme er basert på 4 hoveddyder: visdom, mot, rettferdighet og måtehold. Disse dydene leder oss til et liv i balanse og harmoni. Visdom hjelper oss å skjelne hva som er bra, dårlig eller likegyldig. Mot tillater oss å møte utfordringer med besluttsomhet. Rettferdighet lærer oss å behandle andre med respekt og rettferdighet. Og måtehold hjelper oss å moderere våre ønsker og følelser. Ved å praktisere disse dydene kan vi oppnå et mer balansert og tilfredsstillende liv. Hva vi kan kontrollere. En av stoisismens viktigste læresetninger er skillet mellom hva vi kan og ikke kan kontrollere. Vi kan kontrollere våre handlinger, tanker og holdninger, men vi kan ikke kontrollere andres oppførsel, været eller eksterne hendelser. Ved kun å fokusere på det som er innenfor vår kontroll, unngår vi unødvendig lidelse og finner indre ro. Denne oppfatningen frigjør oss fra mange bekymringer, og lar oss leve på en lettere og mer rolig måte. Sanktorsk praksis. La oss nå snakke om noen stoiske praksiser som du kan inkorporere i hverdagen din. Den første er morgen- og kveldsrefleksjon. Start dagen med å reflektere over hva du håper å oppnå og hvordan du kan handle i samsvar med dine styrker. Om natten, reflekter over dine handlinger og tanker gjennom dagen og identifiser hva som kan forbedres. En annen praksis er negativ visualisering, der du forestiller deg mulige vanskeligheter og mentalt forbereder deg på å møte dem med ro. Disse praksisene bidrar til å styrke sinnet og møte utfordringer med mer motstandskraft. Bruk i hverdagen. Stoisisme er ikke bare en teoretisk filosofi, men et praktisk verktøy for å møte daglige utfordringer. For eksempel, når noe ikke går som planlagt, i stedet for å fortvile, spør deg selv, er dette i min kontroll? Hvis svaret er nei, aksepter situasjonen og gå videre. Hvis ja, ta nødvendige tiltak rolig og rasjonelt. Denne tilnærmingen kan brukes i ulike situasjoner, for eksempel problemer på jobb, personlige konflikter og til og med helse. Ved å ta i bruk denne tankegangen blir du mer robust og i stand til å håndtere motgang effektivt. Inspirerende historier. La oss nå lære om noen inspirerende historier om store stoikere. Epiktetos, for eksempel, var en slave som ble en av de viktigste stoiske filosofene. Han lærer oss at uansett hva de ytre omstendighetene er, kan vi alltid velge våre holdninger. Marcus Aurelius, filosofkeiseren, brukte stoiske prinsipper for å styre med rettferdighet og møte kriser med ro. Hans meditasjoner er en utømmelig kilde til stoisk visdom. Disse eksemplene viser at uavhengig av vår posisjon eller situasjon kan vi leve etter stoiske prinsipper og oppnå indre fred. Konklusjon.
Stoisisme gir oss en kraftfull måte å leve i fred og harmoni, uavhengig av ytre omstendigheter. Ved å praktisere denne filosofien kan vi utvikle motstandskraft, mot og dyp indre fred. Husk at hemmeligheten er å fokusere på det du kan kontrollere og rolig akseptere det du ikke kan. Hvis du likte denne videoen, legg igjen en like, del den med vennene dine og skriv i kommentarfeltet hvordan stoisisme har påvirket livet ditt. Vi sees i neste video. Inntil da, takk for at du så på, og vi håper dette innholdet har vært nyttig for deg. Ikke glem å abonnere på kanalen og aktiver ringeklokken for å motta varsler om kommende videoer. Fortsett å følge innholdet vårt og husk, sann fred begynner i deg. Til neste